Hva skjer? Hjertelig velkommen tilbake til Hva skjer? Aktualitetsprogrammet hvor jeg tar for meg de viktigste og langt mindre viktige tingene som har skjedd i det siste, så at du slipper å følge med. Og det har ikke stoppet, det har vært fullt kjør i det siste, så det mye rart som har skjedd. Det har vært Eurovision, det har vært 17. mai, det beef mellom Mats Hansen og Sofie Elise. Folk viser puppene på åpen gate. Hva er det som skjer? Vel, du er heldig, det skal vi finne ut av i dag. Og før vi setter i gang, har du abonnert? Gjør din plikt. Abonner på kanalen, hvis du ikke har gjort det. Du kan også kommentere hva jeg burde ta for meg i neste video ved å kommentere i kommentarfeltet eller join Discorden. Der har vi en kanal hvor du kan sende linker, du kan skrive ting, hva som helst. Linker til alt mulig snacks er der nede. Du kan også bli medlem hvis du har lyst til det, for å få bonusinnhold og reklamefri visning, alt mulig stash. Men ja, nok skravel. La oss bare hoppe inn i det og finne ut hva som skjer. Det har gått noen dager nå, så vi har sikkert alle rukket å glemme kaoset som var Eurovision 2024. Men jeg føler vi må ta en liten debrief. På hva i alle dager var den festivalen? Det er garantert den mest omtalte Eurovision-finalen ever, og av helt feil grunner. Allerede før festivalen var i gang skjønte vi at dette kom til å bli et rør, da de forbydde Palestina-flagg. Selvfølgelig gjorde de det. Det er wow. Fordi ja, til dere som ikke visste, Israel har fått lov å være med. Russland? Nei, Israel? Ja. Det betyr også palestinske flagg. For vi liker Israel. Vi liker ikke Palestina. Og så etter en av semifinalene så ble nederlandske Joost banna fra hele greia. Fikk ikke lov til å opptre selv om han kom til finalen. Tydeligvis fordi han har vært truende mot en kamerakvinne. Og det har vært fryktelig mye drama rundt det. Vi visste i lang tid egentlig ikke hva det var som skjedde. Vi visste bare at det var etterforskning og at han ble banna. Men i etterkant har altså Avrotros, som tilsvarer nederlandske NRK, skrevet på X at hendelsen skjedde etter torsdagens fremførelse. Joost ble filmet da han gikk av scenen og skulle gå til Green Room. Der skal Joost ha gjort det tydelig at han ikke ville bli filmet. Dette ble ikke respektert. Det førte til en truende bevegelse fra Joost og mot kamera. Joost rørte ikke kamerakvinnen. Den hendelsen ble rapportert og fulgt av en etterforskning fra EBU og politiet, skriver de. Alright, så foreløpig liste over ting som er banna, palestinske flagg og truende bevegelser. Ikke lov. Men det ble jo final til slutt. Nemo fra Schweiz vant. NRK fikk 48 klager. Og hvordan gikk det med Norge? De tappte. De kom helt sist. Helt på siste plass. Men slapp av, vi vant allikevel. For to norske låtskrivere har vært med på å lage låten som Nemo knuste konkurrentene med. Hurra! Dette må feires! Og hvordan feirer Nemo? Jo, ved å ødelegge troféet. Og da er vi vel ferdig, alle er lykkelige, vi kan legge den død. Nei. Nemo var nemlig en favoritt for juryen, men den norske juryen var også veldig glad i Israel. Og i etterkant av dette så kom en av medlemmene i juryen, Daniel Owen, ut i sosiale medier og beklaget. Unnskyld for at vi i juryen synes Israel var flink. By the way, de som jury skal bedømme låta til Israel. Det er ikke juryen sin feil at Israel er med. De skal prøve å være objektiv og bedømme låta. Hele greia er en komisk suppe. Daniel R. sier beklager, og samtidig han kunne ikke være objektiv. Vent litt, det er et regelbrudd, er det ikke det? Så nå er han under etterforskning. Det er snakk om en annullering av poeng til Israel på grunn av, altså det er et salig rør, men vi er ferdig nå. Vi må ha lagt tilbake oss, right? Uansett, det er over. Nemo vant. Gratulerer, Schweiz. Vi er også den første ikke-binære til å vinne, jeg holdt på å si Paradise, jeg vet ikke hvorfor. Eurovision! Gratulerer! Ok, la oss gå videre. Hvordan kom Norge sist? Kan noen fortelle meg det? Jeg vet ikke. Jeg likte dem. Tate. I år som i fjor så kan det se ut som at flere har fått med seg at Norge hadde bursdag. 17. mai, Norge sin bursdag. Gratulerer med overstått alle sammen. En crazy dag, fylt av is, pølse og en sånn fullstendig clean dritings guttegjeng på toget. Som tydeligvis skal til Asker, fordi der er damene. Og jeg kunne ikke, han ene fyren har med seg en honningmelon. Som er sånn halvspist. Og han tar et jafs, og så bare passer han den videre. Som en joint til han andre kompisen. Som har spy over hele skjorta. Tar et nytt jafs, gir den videre til neste kompis. Hva er det slags gjeng? Stakkars togkonduktør. Uansett, trivelig dag. Hvor var vi? 17. mai. Jo, de åpnet Bislett. Folk fikk lov til å henge på Bislett stadion. 9500 øltørste nordmenn deltok i det arrangørene kaller Norges historiens største 17. mai-fest. Det var heavy pika. Ja, de bare åpna stadion, solgte ut det hele greia. Hva koster det å komme inn? Den billigste bordpakken koster 5500 kroner. Og da får 10 personer 2 drikkenheter.
delt på 10 ganger 2 pluss 20, ok, så... Åh! 275! Ja, den er fin. Keep in mind at dette den billigste pakken. Du kan også gå all out med... Ja, luksusbord med, for 12 000? Er folk gærne? Ja, folk er gærne. Jeg har sett det. Jeg var på toget. Jeg så den honningmelonen. Det var ikke bra. Folk er gærne på den dagen der. Jeg forstår det ikke. Ja, det var god stemning. Litt lite vann. Mye dokø. Skal ikke gå gjennom hele greia. Eller, ja, basically gått gjennom hele greia. Så, vær så god. Det er bra bildetekst. Mange står i kø ved doene. Det er helt riktig. Vegard også omtalt Bislett-eventen, men tar seg friheten å nevne at du på taket på kjøpesenteret Sten og Strøm i Oslo kunne sikre deg feiring for 60 000 kroner. Dette er det du får, eller kunne gått glipp av. Jeg har ikke peiling på hva halvparten av det her er, men det er alkohol. Bra investering hvis du hater din egen helse. Men, hva gjorde du på 7. mai? Hvor mange pølser spiste du? Hvor mye is spiste du? Hvor mange honningmeloner tok du et jafs av? Kommenter i kommentarfeltet. Jeg håper du hadde en hyggelig feiring. Glad over. Vi er ikke helt ferdig med 17. mai-feiringen enda, fordi mange la merke til en ganske oppsiktsvekkende detalj fra kongebalkongen. Er det det heter? Balkongen. Slottsbalkongen! Hva er... trykk liker. Bryter kongelig tradisjon! Den flotte arveprinsessen vekker oppsikt i utlandet med sin folkelige stil. I militæret bryter hun en lang tradisjon. Se på gjengen. Denne gangen var det ikke nok Ingrid Alexandra som stjal showet. Og av to litt spesielle grunner. Fordi prinsessen hadde fått spesialtillatelse av hærsjefen til å bære solbriller til sin militæruniform, som egentlig ikke er tillatt. Så det her, fresh drip, never before seen drip, shoutout Ingrid Alexandra. Men en ting som jeg synes enda mer crazy, og som ikke like mange har lagt merke til. På uniformen så pleier jo folk å ha etternavnet sitt, men Ingrid Alexandra har bare Alexandra. Og hvorfor det, spør du? Jo, det er fordi at de kongelige ikke har etternavn. Og jeg vet, det er en sånn, ja, Isak, dette er ikke nyheter, dette visste vi fra før. Helt ærlig, gjorde du det? Jeg synes det er crazy. Hat meg gjerne og si at det er teit, men det er litt absurd for meg. Altså, tenk på det. Du har bare ett navn. Eller Ingrid Alexandra sitt tilfelle, to. Men begge to er fornavn og du bare hakker etter. Hvordan er passet hennes? Har de pass? Jeg synes det er fascinerende. Og rart og merkelig. Men hei, sjelden drip. Det må vi respektere. Vi skal videre, men ikke helt vekk fra kongehuset, fordi husker du det legendariske bildet av kong Olav som tar trikken sammen med helt alminnelige folk, for han var folkets konge. Vel, kronprinsesse Mette Marit og kronprins Håkon, de har tatt T-banen, men de har gjort sin helt unike vri. Og hva slags unike vri, tenker du? Jo, nemlig at T-baneturen foregikk uten vanlige passasjerer. De har altså da leid inn en hel T-banevogn, fordi de skulle ut til Østmarka og henge med danske kong Fredrik og dronning Mary. Vognene var ribbet for vanlige passasjerer, kongeparret og kronprinsparret fikk en vogn for seg selv, sammen med offentlige representanter og pressen. Ja da. Og han karen er Kjell Terje, PR-ekspert, synes det er tøys og tullete, synes dette er komisk, for det viser at det er dobbelthet. De kjører slalom mellom pomp og prakt og folkelighet, og er litt gærne, som går ut i skogen og tar T-banen. Mens Ole Jørgen, som er kongehusekspert, er det ekte titel? Han har et gullkorn. De reiser ikke med T-banen for å se folkelig ut, men for å vise at T-banenettet fungerer. Den er grei, du. Den er helt klinkende klar. Jeg stolte ikke på T-banenettet før nå. Aldri tort å ta T-banen. Jeg er veldig usikker på om det funket, men det øyeblikket Mette Marit og Håkon, kronprinsen og kronprinsessa, tok T-banen da. Ja, yes. Nå kan jeg endelig begynne å ta T-banen. Ja, de sperrer også av hele T-banestasjonen og hele pakka, så de, ja, et salig rør. Uansett, hva synes du? Synes du det er teit at de får hele vognen for seg selv? Eller synes du det er helt fair siden de tross at det er kongelige? Kommenter hva du tenker. De har i hvert fall klart å lage litt drama. Det har vært knyttet ganske mye spenning og 900 000 artikler hver eneste dag til om Frank Løke klarer å nå Mount Everest. Sist gang tok vi en gjennomgang av, ja, bare et utdrag av artiklene som er skrevet. Men nå har altså sagaen kommet til en ende. Fordi Frank Løke er på mange måter en slagen mann, men fortsatt stolt. Frank Løke kom seg ikke opp verdens høyeste fjell uten oksygen, men er likevel en stolt mann. Jeg skal ikke bruke så alt for lang tid på denne artikkelen her. Det handler om Frank Løke og hvordan han basically måtte ta et valg om han skulle fortsette, eller om han skulle droppe det. Flere av de som var på ekspedisjon samtidig med han døde, og skjerpene, altså de legendene her som er liksom lokale, som bare
går opp det fjellet for fun, sa jeg tror det er en dårlig idé. Så valgte han å droppe challengen og fortsette veien opp mot Mount Everest, men å bruke oksygen. Pingle. Neida. Han tok det riktige valget, han kom så til toppen, som dere kan se. Norsk flagg. Eller ikke flagg, laminert bilde av et norsk flagg. Ja, han sier at han tenkte på familien, og er veldig glad i dem, og glad at han er i livet. Og alle lemmer er i god behold, og det er Helene veldig glad for. Ja, ok. Trenger ikke å gå videre inn på den. Gratulerer med å ha overlevd, og ha kommet til toppen, og ja, selv om det ikke var uten oksygen, han skal sikkert prøve på nytt en annen gang. Helt ærlig, litt glad at vi slipper alle artiklene, men hei. Hva tenker du? Tror du Frank Løkke kommer seg til toppen? Uten oksygen? Tiden vil vise. Godt at lemmen er i behold i hvert fall. Hurra. Folkens, vi skal endelig få svar på det vi alle har lurt på. Mange av dere har sikkert sett svar allerede. Endelig avslører Sophie Elise babynavnet. Fordi hun hadde vært litt kryptisk i sosiale medier, kalt babyen sin for Baby H, som har fått mange til å gjette og spekulere selvfølgelig. Jeg personlig heter Hallgeir, og i kommentarfeltet har vi fått forslag på alt fra Baby Håland til Baby Helvete. Ro ned, Camilla, hva skjer? Men alt dette har vært feil, fordi nå avslører hun at sønnen heter Helmer. Hvor gøy hadde det ikke vært om det bare var sånn Geir. Alle tror det starter på H, men så heter han Geir. Uansett, Mats Hansen mener Sophie Elise bruker det som clickbait. Ikke bare navnet, men hele greia med sønnen, at hun har fått en sønn. Hva hun gjør med sønnen sin, hvordan hun... Jeg vet ikke, jeg følger hun ikke på Snapchat, så... Jeg vet ikke. Men det er det Mats Hansen reagerer på. For ja, det er ikke til å stikke under en stol at alle influensere akkurat nå vil ha masse penger. Og derfor må de jo inn på Snapchat for å se hva babyen heter. Og hvordan magen hennes ser ut eller noe sånt etter at hun har født. Jeg har ikke peiling. Hvordan babyen sutter melk fra puppen på Snapchat, bare til Snapchat... folk følger av. Ja, Mats Hansen synes at dette er tøys og kynisk, og ja, kritikkverdig. Andre synes det er tøys å reagere på det i det hele tatt, fordi hun er jo en offentlig person, det er sånn hun tjener pengene sine, blant annet. Så ja, jeg vet ikke. Så, hvem er du enig med? Sophie Elise eller Mats Hansen? Hvem vinner? Synes du vi burde arrangere boksekamp forresten? Hvem vinner den? Kommenter hva du tenker. Kommenter også om du har lyst til å arrangere. Jeg ville sette boksekamp. Jeg melder meg som kommentator. Få det på. Det er kaos, tilstander og farlige ting som skjer i Oslo. Kanskje hardest rammet av dem alle er Sofie Streisbetal, som er kjent for noe, eller er rik. Anyway, hun er omtalt, og hun er det nyeste offeret. Offer til hva da? Jo, rev. Og ja, jeg vet at dere søringer kommer til å reagere på måten jeg sier rev på, men det får dere deale med. Det er morsomt. Reven gikk til angrep på Spetalens hund. Vi hørte Pablo skrike. Ifølge Sofie Streisbetalen skal dette være et gjentagende problem i rikmannstrøket på Bygdøy. Kommunen kom med tydelig oppfordring. Ja, det er basically hunden til hun her som har blitt angrepet av rev. Hun har selvfølgelig delt alt dette på Snapchat. For det tydeligvis sånn man blir rik. Og ja, det har visst nok vært ganske dramatisk, og alt er dokumentert, eller sånn halvveis dokumentert. Ekkelt å tenke på hva som kunne ha skjedd om for eksempel TV-en eller musikken var på, og vi ikke hadde hørt Pablo. Og kanskje du som jeg tenker, men hva er greia? Rev, er det vanlig at rev dreper hund? Kan ikke en hund jage bort en rev? Jeg skjønner ikke greia. Men jo, dette er rikmannsdistriktet på Bygdøy, og hvordan ser hundene ut der? Der har vi Pablo. Dette er jaktbikkja som skal ta seg av angrep utenfra. Dette fikk meg til å tenke på hvor trist det hadde vært å miste lille Pablo. Er så skummelt. Elsker min lille Pablo. Den modigste jorken på jorden. Altså, nå skal ikke jeg gjøre narme. Ok, jeg innser at jeg kanskje gjør det. Jeg bare... Jeg hadde sikkert også syntes det hadde vært dritt om hunden min hadde blitt angrepet av rev. Men det var bare, jeg var så forvirret over artiklen i utgangspunktet, og så bare fikk jeg det bildet og sa, aha, jeg skjønner. Dette er kanskje den modigste Yorkien på jorden, men den slukker så mange i en kamp til døden, på en måte. Modig rev da, som har tort å gå face to face med denne bad boyen. Noen som har noen gode tips til Sofie? Hvor skal hun gjøre av hunden sin? Hva kan hun gjøre med reven? Skjønner at det er en litt fortvilet situasjon. Håper det går bra med Pablo. Håper også det går bra med reva. Reven? Ja, håper ingen det blir skadet og alt går bra. Bra. Vi alle vet at dette er den beste serien på YouTube. Men hva er det som kan løfte hva skjer enda et steg høyere? Det er spalte. Selvfølgelig er det spalte. Så velkommen til spalten, ukas TikTok! Og innen første utgaven så skal vi til Drammen. Vi skal til en kjent TikToker som heter Jostein Sørum, a.k.a. Jossi. Som er en legendarisk TikToker av mange grunner. Men i denne TikToken har Jostein og kompisene Halvar
som også TikToker, kledd seg opp i de fresheste Michael Jackson-outfittene, stilt seg opp på Drammen stasjon, og kjørt på med denne legendariske tributen. Yeah! Yo! The moves! The moves! Oh my god. Det er som å se kongen i aksjon. Altså, vi må ta en var-check. For de movesa der, ouch! De var ganske heite. Og så er spørsmålet, hvem er du i dag? Er du Jossi, eller er du Halvard? Fordi, obviously, Jossi stjeler litt showet her. Halvard har noen ganske heftige moves han også. Den der spesielt. Men bare generelt at de stiller seg opp på togstasjonen og bare gjør inn det her for gutta. For alle egentlig, for samfunnet. Det er legendarisk. Så shoutout til Jossi, shoutout til Halvard, gutta boys er legender. Og Jossi, hvis du ser denne, når får jeg være med på Michael Jackson-dans? Jeg møter deg lett på Drammen stasjon. Hit me up. Det nærmer seg juni, det nærmer seg Pride. Det betyr selvsagt at det blir krangling og drama rundt om hvorvidt man skal flagge rundt omkring eller ikke. Og i år er det Ålesund kommune som har drevet på draget. Der har de sendt ut en e-post til alle skoler i Ålesund kommune om at de ikke får heise regnbueflagget under Pride-markeringen i år. Dette var altså en e-post som gikk ut til alle rektorer ved skolene i Ålesund. E-posten stod at kommunedirektøren har et ønske fra flere bestemt at det ikke flagges ved skolen i Ålesund under Pride i år. Det vil flagges på rådhuset og i sendet. Ordfører er orientert om avgjørelsen. Ok, bro. Men nei, ikke alle sier ok til det. Denne gigachatten her, Hallgeir, han har hengt opp flagget likevel. What you gonna do? Dette er et vedtak jeg som rektor ikke kan finne meg i, sier han. Teknisk sett så gjør han ikke noe galt, han har bare 200 IQ, og sier kommunedirektøren forbød oss å flagge under Pride-dagene, så da måtte vi benytte sjansen til å flagge før Pride-dagene. Det anser jeg fullstendig lovlig. Ja, det må være helt innenfor og helt ærlig om han hadde puttet opp flagget. Hadde han kunnet blitt straffet for fullt hvis han hadde puttet opp det flagget under Pride-dagen? Jeg skjønner ikke bare. Selvfølgelig har saken fått mye mediedekning, og dette har sørget for at flere har på en måte hengt seg på. Det ble et debatt, selvfølgelig. Og det er selvfølgelig mange som er glad og synes at yes, dette er viktig. Og så er det mange sure folk som synes at nei, dette blir for mye. Farger i toppen av et flagg. Det kan vel ikke skolene gjøre. Og han forstøtter elevrådslederen. Hva kan du be om? Bra PR-move hvis du er rektor. De kommunene er kanskje ikke like funny, men helt ærlig, hvem bryr seg om de kommunen? Am I right? Ja, det har jo ført til kaos i Ålesund. Den ene dagen sier politikerne at støtte avgjørelsen til kommunen. Neste dag, når de ser at folk hater dem på Instagram, så sier de, nei, vent litt. Så nå skal saken tas opp i formannskapet 4. juni, og i kommunestyret 6. juni. Snork, har det så mye å si? Alle disse prosessene, de tas opp politisk. Hvem bryr seg? Kan ikke bare henge opp flagget hvis de vil? Jeg synes rektorene bør få bestemme. Shoutout Hallgeir. Hallgeir, vent! Dette var den originale Baby H. Yes, det er full circle. Yes, jeg elsker det. Kan jeg starte på Blindheim ungdomsskole? Noen som vet om det er ledig plass? Nei, jeg begynner til høsten. Vi avslutter med en internasjonal sak som er helt fantastisk. Fordi dette må være tidenes beste og samtidig dårligste idé. For det har nylig blitt åpnet et kunstprosjekt som er den videoportalen her. Det står en sånn i New York og i Dublin. Og det er egentlig bare en live feed overvåking av det som skjer her og nå i New York og i Dublin. Så du kan gå på gata i Dublin og vinke og si hei til de som faktisk på samme tid går på gata i New York. Genialt, morsomt konsept, right? Nei. Fordi ikke lenge etter så ble den stengt på grunn av uanstendig oppførsel. Og det var jo dømt å gå galt. Der hvor folk kan være idioter, så vil de være idioter. Og uanstendig oppførsel, hva betyr det? Ja, det betyr mye rart. Den portalen her har vært gjennom alt fra, ja, ikke sant? Vonde minner, voksenfilm. Altså, det har vært bare romper. Det har vært mye rart. Og det toppet seg vel kanskje sist med en OnlyFans-modell som valgte å gjøre følgende. Smekk! Se der, ja. Vær så god, Dublin. Enjoy. Gratis. I mean, det er, ja, det er, wow. Det er spennende. Content, I guess. Ja, bra PR. Anyway, kult prosjekt. Det var dømt å gå galt. Hva hadde du gjort hvis du var foran portalen til Dublin eller New York? Hva hadde du vist frem eller gjort? Jeg vet ikke, jeg burde ikke spørre engang. Det er funny, det var dømt å gå galt, men hey, I'm here for it.
Og det var det for denne utgaven av Hva skjer? Hyggelig at du fulgte med. Hva bare ta for meg neste gang? Skriv det på Discorden. Abonner på kanalen hvis du ikke har gjort det. Lik videoen. Bli medlem for mer ting og video. Da slipper du også annonser. Det er gøy. Du kan også kommentere hva du vil at jeg skal ta opp i neste episode. Uansett, tusen takk for at du så på. Vi snakkes. Takk for maten.